Jeg vet ikke om det er lov å si det som prest, men aldri før i mitt eget liv har jeg opplevd at jul er så nødvendig og viktig som det den er i år. Og ikke misforstå meg, jul er alltid viktig. Men i år, ja, litt ekstra i år med det mørket som vi har stått i, og som vi fortsatt står i, så er det viktig å bli påminnet og huske på julens budskap og virkelig feire det. For nå, når det bare blir mørkere og mørkere ute, og det er på det mørkeste punkt, akkurat da er det vi feirer at Jesus ble født. At lyset og håpet tar bolig iblant oss. Fra trone til stall. Fra himmel til jord. Fra evighet til endelighet og elendighet. Gud ble menneske. Det er det fantastiske julebudskapet. Og for noen år siden så gikk jeg langs en hovedvei og hadde glemt å ta på meg refleks. Og så kjører det en bil forbi og ruller ned vinduet og roper ut: «Ta på deg refleks!» En skikkelig østlending med et tydelig budskap: «Ta på deg refleks!» Og nå er ikke budskapet i dag at vi skal gå med refleks, men gjør gjerne det. Men det som han ropte, det påminnet meg om at når det i livet vårt blir mørkt, sånn som det av og til blir, og sånn som det har vært i år, ta med deg det som lyser. Bær med deg han som lyser i de mørke stundene. En prest fortalte meg om en dame som nettopp gjorde det. Som opplevde et mørke i sitt eget liv, og som i det bærte med seg lyset, håpet og Jesus. Hun var kreftsyk og hadde bare kort tid igjen å leve. Og inviterte derfor denne presten hjem til seg for å diskutere noen ønsker til gravferden. Hun fortalte hva salmer hun ville at skulle synges, og hvilken bibeltekster som skulle leses. Og så sa hun til presten at det er ett ønske til som jeg har. Og det er at kisten skal være åpen under begravelsen, så folk kan se meg. Og det synes jeg han presten var litt spesielt, og spurte jo da, hvorfor ønsker du det? Og da sa han det, jo, du skjønner det at det er en ting til som jeg har lyst til. Og det er at jeg skal ligge i kisten med en gaffel i høyre hånd. Og presten visste ikke om han skulle begynne å le eller grine. Han syntes det var veldig rart ønske. Og spurte denne damen, men det var jo litt unormalt. Hvorfor har du lyst til å ha en gaffel i høyre hånden din? Og da sa hun det. Jo, du skjønner det, prest, at de alle år med selskap og besøker, når verten liksom har begynt å ta inn tallerkener og rydde bordet og sånne ting, og så sier, behold en gaffel, så var det et gledens øyeblikk for meg. For da visste jeg at noe bedre var på gang. Deilig sjokoladekake eller eplepai, noe vidunderlig lå foran. Og derfor så vil jeg at når folk ser meg i kisten med gaffel i hånden, så vil jeg at de skal undre seg over hva er greien med gaffel. Og da vil jeg at du skal si til dem, behold gaffel, behold håpet. Det beste ligger foran. Og presten syntes dette var veldig sterkt. Klemte damen farvel. Han visste at dette sannsynligvis var siste gang han kom til å treffe henne. Og at hun hadde en mye bedre forståelse av himmelen enn det han hadde. Han ble også sterkt berørt av måten hun i en så tung tid bærte med seg håpet, troen og lyset. Når gravferdsdagen kom, så hører presten gang på gang at folk liksom visker. Har du sett at det er en gaffel nede i kisten? Er det noen som har mistet en gaffel nede i kisten? Og han smilte igjen og igjen. Og under talen så forteller han om denne samtalen
med damen og hva gaffel betydde for han. Og han fortalte også at etter samtalen med damen, hver gang han selv brukte en gaffel, så ble han påminnet om behold gaffel, behold håpet. Det beste ligger foran. Vi er nå inne i en periode som er mørk. Det blir mørkere og mørkere ute. Og akkurat når det er på det mørkeste punkt, akkurat da er det vi feirer at Jesus ble født. At Gud midt i mørket, midt på natten, kommer ned og tar del i vår verden. Han skal kalles Immanuel, skriver Matteus. Immanuel betyr Gud med oss. Han er Gud med oss som møter oss midt i den mørkeste natt. Og Matteus, jeg synes det er så stilig, det er så rått for å si det sånn. Og det er litt sånn teologi, nerdestoff. Men Matteus som begynner sitt evangelium med å holde fast at Jesus skal kalles Gud med oss, han avslutter det med at det siste som han skriver er at Jesus lover, se, jeg er med dere alle dager inntil verdens ende. Det er akkurat som at det går en rød og rå tråd gjennom hele Matteusevangeliet. Der essensen, liksom hovedbudskapet, det viktigste å få fram, det er at Gud er med. Du er ikke alene. Og hvem er det da som får høre dette julebudskapet? Jo, det er jo meg og deg. Men de første som får høre det, er jo disse streverne ute på nattevakt. I kulden og i mørket så sitter disse gjeterne. Og kanskje de hadde et bål rundt seg, litt sånn lignende sånn som dette her, men de hadde sikkert et bål rundt seg, så de varmet seg rundt, og preiket sikkert litt, jeg vet ikke helt hva gjetere pleide å snakke om, det var sikkert sauer. Og så plutselig så bare boom! Et vanvittig lys foran dem. Og det står at de ble livredde. Og jeg vet ikke helt hva det betyr, men jeg ser på en måte bare for meg at gutter! Aliens! Aliens, gutter! Søk dekning! Så de hadde jo aldri sett en engel før. Og det er naturlig at de ble veldig redde. Jeg tror jeg hadde blitt veldig redd hvis jeg hadde møtt en engel. Det har jeg faktisk aldri gjort. Kanskje uten min mor da. Men de blir livende redde. Og engel sier til dem, frykt ikke. Se, jeg forkynner dere et gledens budskap. En glede for hele folket. En frelser er dere født. Og så står det så utrolig fint at Herrens herlighet lyste om dem. Det står riktig nok før beskrivelsen at de ble livredde, men likevel, Herrens herlighet lyste om dem. Og englene startet å synge, ære være Gud i det høyeste, og fred på jorden blant mennesker som Gud har glede i. Nå synger jeg ikke akkurat som en engel, men poenget er ære være Gud i det høyeste, som nå har kommet ned til det laveste. Ære være det sanne store lys, som nå har kommet ned til dette mørke lille lys. Herrens herlighet lyste om dem. Og som vi hørte i teksten, så begynner Johannes sitt evangelium med å holde fast at det sanne lys som lyser for hvert menneske kom nå til verden. Matteus han skriver det på denne måten når Jesus begynner sin gjerning. Det folk som bor i mørket har sett et stort lys. Og for de som bor i dødens skyggeland, har lyset strålt fram. En forfatter sa det på denne måten. Av alle skapninger så skiller vi mennesker oss ut. Av alle mennesker så skiller Jesus seg ut. Det er glimrende sagt. Han er verdt å feire igjen og igjen. Jesus er håp i livets tørke. Lys i livets mørke. Håp i livets tørke. Lys i livets mørke. Min mørkeste tid
i livet hadde jeg så langt hadde jeg som 17-åring. Det å bli skadet i knærne mine og miste det som betydde så mye for meg, det var vondt og vanskelig. Det opplevdes som å miste det som hadde gitt meg så mye mening og retning i livet. Og satt igjen med en stor tomhetsfølelse. Jeg hadde ikke noe spesielt forhold til Gud. Men den 6. mars 2011 så satt jeg på mitt eget rom og bestemte meg for å prøve å be til Gud. Noe sånn som: Gud, unnskyld for at jeg har gått min egen vei. Hvis du finnes, så skal jeg gå 100% for deg. Og mens jeg ber det, så skjer det som har forandret mitt liv og min tanke totalt. For det var akkurat som at det strømmet en ufattelig kjærlighet, godhet og fred av meg. Hjertet mitt kadunket og holdt på å eksplodere. Forelskelsesfølelse bare mye, mye sterkere. Og jeg begynte bare å grine og grine og grine. Og skjønte at wow, Gud bryr seg om meg. Han finnes, han elsker faktisk meg. Det er det sterkeste og mest fantastiske jeg noensinne har opplevd. Midt i mitt mørke så opplevde jeg at Gud var nær. At Gud var der. Og det er julens budskap. Jul er håpet. Jul er lyset i mørket. At Gud er med. At Jesus kom ned. Og så er livet vårt litt som årstidene. Lyst og livlig, men til tider mørkt og kaldt. Og midt i det så hører vi en bilsjåfør ropende: ta på deg! Refleks! Og det minner meg om, og det minner oss om, ta med deg det som lyser. Bær med deg det som lyser i de mørke stundene. Ta med deg håpet i innerlommen. I hjertelommen. At Jesus sto opp igjen. At lyset og livet til syvende og sist har seiret over døden og mørket. Og at midt i vår egen mørkeste natt så er Gud med. En gang så spurte en konfirmant meg om: Tor, du har jo lest hele Bibelen, så det er jo litt spesiell. Hva historie er det som griper deg aller mest? Og det er når Jesus henger på korset. Pint og svak. Og så har han disse to røverne hengende ved siden av seg. Og vi vet ikke hva de har gjort, men de befinner seg i sin mørkeste, mørkeste time. Den ene røveren velger å håne Jesus og sier: ikke du Guds Messias? Har ikke du frelst andre? Frelst nå da deg selv og oss. Og så svarer ikke Jesus. Men det gjør denne andre røveren. Han sier: frykter ikke du Gud selv i denne stund? For oss er dommen rettferdig, men han har ikke gjort noe galt. Jesus, vil du huske på meg når du kommer i ditt rike? Og da sier Jesus: sannelig, sannelig, jeg sier deg, i dag skal du være med meg til paradis. Og når jeg ser den Jesus-filmen, Passion of the Christ, så er det denne scenen her som gang på gang får meg til å begynne å grine. Denne røveren har nok gjort så mange feil i livet sitt. Og befinner seg i den mørkeste, mørkeste time. Og akkurat der får han et møte med Jesus. Og Jesus ønsker han velkommen. Altså, tenk å få høre det da. Alt håp er ute. Det er midt i krisen, midt i nøden, midt i døden. Bønnen hans er så enkel som: Jesus, vil du huske på meg? Og svaret han får er at du skal ikke bare være et minne her inne. Nei, du skal få lov til å være med meg frem til det evige hjem. Du er velkommen. Du er velkommen. Så er jul
en velkomst av kongen som kom. Men også en velkomst til oss. Vi kan få lov til å komme hjem til jul. Komme hjem til Gud. Jul er en velkomst til oss. Der Gud møter oss der vi er og ønsker en relasjon til oss. La meg få avslutte med å si dette om jul. At jul er en utrolig fin tid til å stoppe opp, ta en pause og tenke over hvem som betyr noe for oss og hva som betyr noe for oss. Den handler ikke om å åpne opp pakker, men rett og slett om å åpne opp våre egne hjerter for hverandre og for han som kom. Ære være Gud i det høyeste, som nå har kommet ned til det laveste. Ære være det sanne store lys, som nå har kommet ned til dette mørke lille is. Riktig god juletid.